Jeg var jo ganske så genert for å snakke med andre folk, fordi jeg pleier å si sånne smarte ting da. Det var det de pleide å si til meg. Ikke si de smarte greiene dine nå. Men det var jo det jeg liker å snakke om. På skolen så du får du mesteparten bare en sånn liten kikk på det som det handler om. Men jeg lærer jo ting hele tiden, og jeg føler at jeg vil ikke stoppe. Så jeg begynte å være veldig negativ, nesten deprimert, kan jeg si. Hun følte seg annerledes, og hun trodde at det er hennes feil, at det er noe galt med henne. Her har vi en sånn modellrakett som dere skal få lage. Da. Mange av disse føler seg jo ensomme og blir ikke forstått. Så det er jo mange elever som sier at når de kommer hit, så føler de at de kan være med seg selv, og at de kan snakke om akkurat det de er interessert i, og treffe andre som er interessert i akkurat det samme. Så når jeg hørte at de har en talentsenter i Bergen, så tenker jeg, wow, jeg må være med på det. Så det var jo litt skummelt, sant? Hvis du skal alene på en buss uten at du har gjort det før, men jeg var jo så spent. Så går du inn der, og så stod det mange folk der som jeg aldri har sett før, og så ville jeg jo snakke med noen, men det visste jeg ikke hvem. Hjertelig velkommen til samling om verdensrom og raketter. Vi har jo noen papp dere kan skjære på. Første gangen jeg traff Sonja, så var hun veldig genert og usikker og sånn da. Men veldig lærevillig og veldig også sånn positiv. Grunnen til at jeg var så spent på å begynne på talentsenteret, var jo for å møte nye folk. Så jeg tenkte, jeg kan nok ikke vente til at noen skal komme til meg. Jeg må jo snakke med dem selv. Dette skal vi lage sånn. Jeg har jo hørt det folk som liker det som er som deg, liksom. Men når du faktisk kunne se det, når du faktisk kunne være blant de folka, det er noe helt annet. Så skal jeg tilsette bare noen få milliliter aceton. Så skal vi sette fyr på det. Så skal vi se hva som skjer. Og den skal gjennom her. Jeg har jo alltid visst at jeg vil gjøre noe med avfall, men jeg har jo alltid tenkt at jeg er rar, eller ok, dette her er ikke så vanlig. Er dere klar? Ja! 3, 2, 1, 0. All engine running. We have a lift-off. Det var jo kjekt å se at jeg er faktisk ganske så vanlig, egentlig.